Det er jo banditter. Banditter. Ja. Hva er det for noe? Jeg håper å ordne pelset, så det er min båt. Det er din båt? Ja. Holder på å si, har du noe bevis på at det er din båt, eller? Bevis da, ja. Når du kommer ned, så gjenkjenner jo alle tre automatisk. Ser båten de holder på med er et gammelt skabarakk. Knapt flytende, tenker jeg. Skal du få den på sjøen i dag, liksom? Nei, jeg skal ikke ha på sjøen i dag. Nei. Du må jo drukke i veien, du bor i hvert fall. Den ser jo litt sånn... Funker den i det hele? Ja, for det har vært på båten. De har vært der fremme, de holder på å reparere. De er helt rolig når vi kommer ned. Ingen panikk, så jeg regner med at her har de ingenting å skjule egentlig. Og samtalen som forløper etterpå er jo at de holder på å mekke med en gammel båt de har fått disponeret på et eller annet vis, men som mest sannsynlig ikke er stjert. Hvem som er den skuteren da? Det ligger jo en hjelm der, så noen har en skuter. Så gå og sjekke den der. Ja, så vi finner jo ingenting mistenkelig med båten, og kanskje litt snurt for det. Vi hadde jo håpet at jeg kunne tatt noen på fersk gjerning med båtøveri, så vi ser oss litt omkring. Og det står en skuter parkert på gresset overfor Naustad. Jeg har mottatt det. Ta og sjekke en skuter som står på sted der også. Jeg har registreringsnummer. Kan det være noe gærent med den? Får høre fra operasjonssentralen at det er begjæring om avregistrering på de skiltene på den mopeden. Og den tilhører også da en av de gutta som vi står og snakker med. Sykkelen var i hvert fall begjært avregistrert. Ja. Sykkelen er begjært avregistrert. Ja, men det er skiltet er begjæring på. De skiltene er rustet fast i skruene, og leddemannen min taklet ikke dem. Har dere noe verktøy, eller? Jeg måtte låne noe verktøy, og de gutta stilte opp med verktøyet sitt, og skrudde selv av skiltet sitt, og ga det til oss. Ja, det var den, ja. Ja. Det skal jeg ha. Ja, klarer den, ja. Der var den. Vær så god. Takk, gud. Du har kjørt via denne grusstien her, da. Ja. Det viste seg at han som var eier på det kjøretøyet, han hadde heller ikke førekort for skuter. Så det vil si at vi var litt usikre på hvordan skuteren hadde kommet seg til stedet. Når du kom? Ja. På tre uker siden? Nei, ikke for tre uker siden. Nå er liksom, han stått her i tre uker siden. Ja. Jeg parkerer her. Ja. Selv om jeg ikke lov å kjøre på vei. Nei, det har du ikke lov å kjøre ned helt tatt. Ja, jeg vet. Utifra litt om og men, så forstod jeg sånn at han forsøkte å si at skuteren hadde stått parkert der over lengre tid. Noe ikke vi egentlig kunne kontrollere. Men vi tok han litt på bordet for det, tok skiltene av, og så dro vi deretter etterpå.